Når du er inne i mappen dere jobber sammen med i prosjektet i OneDrive, så kan du velge å trykke på ny. Og her kan du se hva du kan opprette. Du kan opprette et Word-dokument, Excel-bok, PowerPoint, OneNote og Excel-undersøkelse. De to siste tre vil vi ikke bry oss så mye om, men hvis jeg da lager et Word-dokument, sånn, nå er jeg i Word Online, og her vil dere se alle hva hverandre skriver. Som hvis en annen på gruppa mi begynner å skrive hei her sånn, så vil det dukke opp hos meg og alle de andre på gruppa med en gang. Her kan du velge hva dokumentet skal hete. Jeg vil at dette dokumentet skal hete Naturfagsprosjektet. Slik. Og når jeg går på tilbakeknappen da, så har dette dokumentet lagra seg automatisk. Da ser du det ligger her sånn. Så vil jeg også ha en PowerPoint som jeg skal bruke, eller som gruppa mi skal bruke til presentasjonen av prosjektet når vi er ferdig. Og da velger jeg ny igjen og oppretter en PowerPoint-presentasjon. Her vil også alle kunne se hva hverandre jobber med, sånn at hvis noen for eksempel endrer farge på presentasjonen, så vil den fargen som blir endret til poppe opp hos alle de andre med en gang. Jeg vil for eksempel at PowerPointen min skal hete Naturfagsprosjektet her også. Slik. Og nå vil alle andre se at den heter Naturfagsprosjektet. Den blir også lagret når jeg trykker tilbake sånn, og det er sånn dere bruker PowerPoint og Word med online-versjonen. Når vi skal bruke det lokalt på maskinen, altså vi laster på en måte ned dokumentet til maskinen slik at vi jobber med det lokalt, men det lagrer seg online, så kan dere trykke på det dokumentet dere skal jobbe med. Så vil dere se her at dere får noen valg, og redigere dokument her da, hvis dere trykker på den. Så kan dere velge mellom å redigere i Word, eller redigere i Word Online. Da trykker jeg på redigere i Word. Så lenge dere jobber med Zotero og kildekritikk, så lønner det seg å jobbe med Word lokalt, for da kan dere sette inn kildene med Zotero med en gang. Når dere skal sette inn kilder med PowerPoint, så må dere jo kopiere og lime inn kildene. Det har jeg en annen video på, som dere kan se på. På hvordan dere gjør. Og det kan gjøres både når dere jobber online og når dere jobber lokalt. Da la Word-dokumentet mitt seg her, sånn at jeg kan åpne det her sånn. Da må jeg trykke aktiver redigering for å få lov til å redigere. Og da står det det samme som du gjør i online-versjonen. Og hvis jeg fortsetter å skrive her nå, så må jeg trykke på lagre. Når jeg trykker på lagre, så ser alle andre hva jeg har skrevet. Men så lenge du jobber lokalt, så ser de ikke hva du har skrevet før du lagrer. Men en gang du har gjort det, så vil alt sammen laste seg opp online. Så nå hvis jeg x-er ut dokumentet mitt her nå, og går tilbake i online-versjonen. Jeg må x-e ut den som jeg har åpnet i lokalt. Så trykker jeg på naturfagsprosjekt igjen, den jeg akkurat har redigert. Og da ser dere, da dukker også alt sammen opp, siden jeg lagret dokumentet. Det samme når dere skal jobbe med PowerPoint lokalt. Dere trykker på presentasjon. Den kommer opp her, og dere får de samme valgene her, sånn som i Word. Trykk på rediger presentasjon, og rediger i PowerPoint, ikke PowerPoint online. Hvis dere skal jobbe online, så velger dere selvfølgelig rediger online. Da åpner den seg. Og da ser dere den åpner seg her. Så fungerer dette på samme måte som Word. Det vil si at hvis jeg legger til lysbilder,
Ja, jeg må aktivere redigering for å få lov til å redigere. Hvis jeg legger til et nytt lysbilde her og fortsetter å skrive på det, hvis jeg f.eks. skriver om bioteknologi, sånn, og lagrer her oppe, så vil det lagre seg til online-versjonen det også, og legge seg sånn som jeg har redigert det i den riktige mappa. Så det er sånn dere bruker Word og PowerPoint både online og lokalt på maskinen.